Mine damer og herrer, jeg er Sasran, og i dag skal vi lese Muffen på nye eventyr. En god gammel barnebok fra 1975. Langt ute i havet ligger en mystisk øy. Den er bare synlig hver tirsdag og fredag. Derfor står den ikke på noe kart. På denne øya ligger et slott, og i slottet bor en gammel, fin sjøormfamilie. Her bor også Ruffen, og det er han denne boken handler om. Men det finnes jo også sjøorm i andre land. Det bor en sjøorm i India, og det bor en sjøorm i Egypt. Det bor en sjøorm på Tahiti, og en i Mexico. Selv på Sydpolen bor det en sjøorm. Når sjøormer skriver brev til hverandre, bruker de som regel flaskepost. De bare ruller brevet sammen og stikker ned i en tom flaske, setter korken godt på og kaster flasken på sjøen. Det kan ta lang tid før en slik flaske endelig driver land der den skal. Men sjøormer er svært tålmodige dyr. Av og til hender det at man får julekort midt på sommeren. Men hvis det er noe viktig eller noe som haster, bruker man alltid luftpost. Pelikanpostbud flyr verden rundt med nebbe fullt av brev og pakker. Men det er for langt det skal være frimerke på. Sjøormen bruker fisk som frimerker. Det koster for eksempel 8 makreller å sende brev fra Norge til Island. Meningen er at pelikanpostbudet skal ha noe å spise underveis. En dag fikk Ruffen en brev. Han kunne ikke lese, men han svømte inn på kjøkkenet til bestemor og ba henne hjelpe seg. Det var første gang han hadde fått luftpost, og han var veldig spent på hvem det var fra. Bestemor hadde det ganske travelt, med hun på å bake fiskeboller med rosiner. Likevel tok hun seg tid til å lese brevet for han. Loch Ness, 6. juli. Kjære Ruffen, jeg vil gjerne at du skal komme på besøk, besøke meg i ferien din. Håper du har det bare bra. Vennlig hilsen din tante Nessie i Skottland. Jeg får vel lov, sa Ruffen. Vi skal tenke på det, sa bestemor. Hvor lenge skal vi tenke på det? Spurte Ruffen. Vi får se, sa bestemor. Men han fikk lov, og bestemor pakket en vanntent ransel til han. Det er langt til Skottland, men Ruffen fikk sitte på med en hval, som skulle samme vei. Hval het Henrik. Om natten sov de inn i munnen på Henrik. Der var det gjort i stand et eget gjesterom. Det er bare hyggelig med litt selskap, sa Henrik. Så jeg tar ofte med passasjerer. En gang hadde en mann boende her i over 3 dager. Han het Jonas, husker jeg, men det er skrekkelig lenge siden. Det var 2 andre passasjerer foruten Ruffen. Det var en havfrue fra Belgia og en sjøhest fra Peru. Om kvelden spilte alle 4 ludo. Ruffen måtte slå og flytte for Henrik, for en hval har jo ikke armer, og dessuten satt de spilt inn i munnen hans. Og så kom Ruffen til Skottland. Men ennå var det et stykke igjen, for tante Nessie bodde langt fra kysten. Hun holdt til i en innsjø som het Loch Ness. I Skottland kaller de en innsjø for Loch. En sjø er ikke særlig flink til å bevege seg på land. Den kryper ikke fortere enn at det går an å sykle ved siden av dem. Og Ruffen måtte passe på at ingen mennesker oppdaget han. Mennesket er det farligste av alle dyr, pleide bestemor å si. Derfor krøp han om natten og holdt seg skjult om dagen. Men likevel var han ikke forsiktig nok. For en morgen han våknet, var han omringet av mennesker som pekte på han og ropte og skrek. Ruffen forsøkte å smile vennlig til dem, men da ropte de og skrek enda høyere. Og før han visste ordet av det, hadde mennesket kastet stort nett over han og bundet han, så han hverken kunne snakke eller røre seg. De heiste han opp med en heisekran og la han på taket på 2 lastebiler. Og så kjørte de av gårde med han langt vekk til byer som heter noe vanskelig, at jeg ikke engang vil prøve å si det. I byen med det vanskelige navnet var det stor dyrehavet. Her ble Ruffen satt i bur.
Over buret hans hang det en plakat hvor det sto «Den store, sjeldne, stygge, skrekkelige sjøormen». Menneskene i byen med det vanskelige navnet betalte penger for å få lov til å se på han, og noen sa «Så stor han er». Og andre sa «Så sjelden han er», og noen sa «Så stygg han er». Og alle sa «Å, så stor, sjelden og stygg og skrekkelig han er». Det var så mange andre dyr der, men alle satt i bur bak store jerngitter. Det var nesten som et slags fengsel. «Hvorfor er mennesket sperret oss inne?» sa Duffen. «Mennesket gjør akkurat som de vil», sa elefanten og ristet trist med snabelen. «De gjør det for moro skyld», glefset løven. «Men det er ikke noe moro for oss.» «Og når vi blir gamle», sa krokodilen, der gråsen nesten ikke kunne snakke. «Når vi blir gamle, lager de skovesker av oss.» «Akk ja», sukket elefanten. I gang hadde en stor, krummete søtenner. Men mennesket trakk dem ut og lagde pianotangenter av dem. «Jeg lurer hvordan menneskene ville tenke hvis vi satte dem i en bur», tenkte Ruffen. «Eller hvis dyrene lager sko og postbud og vesker og soldater, og trakk ut tenner på alle direktører og lager pianotangenter av dem.» Og så ble det da natt i dyrehaven, og Ruffen lot som han sov, men han hadde tenkt å rømme. Og da vaktmennene hadde gått sin siste runde, og det endelig var blitt stille, sto han opp, han bandt halen fast til en stille stor jerngitteret, og dro av alle krefter. Deretter befridde han alle de andre dyrene. «Men hvor skal vi gjøre det vi nå?» sa Nesone. «I morgen vil mennesket sikkert forsøke å fange oss igjen og sette oss tilbake i budene igjen.» «Jeg har en tante i Loch Ness», sa Ruffen. «Der kan vi gjemme oss, men hvordan kommer vi oss dit?» sa giraffen. «Langt, det er sikkert langt til Loch Ness.» «Noen av oss løper fort, og noen løper langsomt», sa løven. «Og noen av oss kan ikke løpe i det hele tatt», sa skilpadden. «Ikke vær redd», sa Duffen. «Nå gjelder det bare at vi står sammen og hjelper hverandre.» Duffen krøp rundt og tømte alle papirkurvene i dyrehagen. Så viste han de andre dyrene hvor de skulle brette hatt av gamle aviser. «Hvis vi reiser oss og går på to, vil folk tro at vi er mennesker som har kledd oss ut og skal på karneval», sa Ruffen. Og så listet de seg ut til dyrehaven. De som hadde vanskelig for å gå ble båret eller satt på ryggen av andre dyr. «For noen fantastiske kostymer», sa folk. «Hvis akkurat er du som ordentlig er dyr.» «Hadde vi hatt penger, kunne vi tatt bussen», sa krokodillen og tørkesvetten. «Eller en drosje.» Det var slett ikke... Den var slett ikke vant til så fort. Og går så fort. Ruffen tenkte seg litt om, så fikk han en idé. «Kanskje vi kan lage vårt egen kjøretøy», sa han. «Det blir ikke så fint som busj eller en drosje, men det kommer i alle fall til å trille.» Ruffen la seg på maven, strakte hals og løftet hal høyt i været. Han lente seg bakover, helt til hodet og halen rørte andre. «Nå ligner jeg et hjul», sa han. De andre dyrene så forundret. «Sett deg inn i hjulet og hold godt fast», sa Duffen. Og så trillet de av sted. De trillet bort fra gaten og ut av byen med det vanskelige navnet. En sjøløver som hadde arbeidet på sirkus, og lærte seg å lese balansert på toppen av hjulet, og fortalte dem hva som sto på alle veiskiltene. Når det kom til oppoverbakke, måtte elefantene gå bak og dytte. Folk som kom fra fest eller skulle tidlig til arbeide, sto i grøftekanten og måpte, for rare hjul aldri trillet på skotske veier. Plutselig hørte Ruffen en bil som tutet bak han. Det var dyrefangerne, og de som eide dyrehaven. Nå kommer de for å fange dem igjen. «Fortere», ropte alle dyrene, «trill fortere!» «Jeg kan ikke», stønnet Ruffen. «Jeg triller så fort jeg kan. Det går stort fort, så nå punkterer jeg.» Og dyrefangebil kom nærmere og nærmere. De trillet gjennom en liten by, ennå var det tidlig grålysningen, og gardinen var trukket for alle vinduer. Men en dyrefange gned seg i hendene. «Nå har vi dem snart», sa de til hverandre. «Vi tar dem igjen bare rundt neste gatehjørne.» «Men hvor vil du ha dyrene? Hvilken vei trillet de?»
Nilfangeren klør seg i hodet, og ingen av dem synes den store skulpturen som står midt på torvet ser det minste merkelig ut. De må ta den veien ut på dyrfangen og kjøre i gal retning. Snart kunne alle dyrene trille videre. Men det var ikke lenge før de er forfølgerne på hæl igjen. Og nå er dyret fanget så sint at de nesten sprekker. Hva skal vi gjøre oppe dyret? Er det ute med oss? Ruffen biter tennene sammen og tiller så fort han kan. Men dyret fanger bil kommer nærmere og nærmere. De har gevær og store fangnett, og de kommer nærmere og nærmere. Men elefanten vet råd. Det er ikke særlig høftelig, sier den Jeanette. Og vi bør ikke noe vi bør gjøre hver dag. Men setter vi alle sammen, jeg mener hvis vi slapp ut, jeg mener det er sikkert mange av oss. Og det er en god sak til vår felles beste. Og alle de andre dyrene. Og så straks var de med der. 1, 2, 3, sier elefanten. Nå gjør vi det sammen, alle sammen på en gang. Og så gjorde de det, og det var det siste dyrene så til dem. Og nå hadde de bedre tid, og Duffen trengte ikke trille så fort lenger. Noen kuer som gikk og gresset langs veien inviterte dem på formiddagsmat. Klokken 2:30 på ettermiddagen nådde de frem til Loch Ness, og det var ikke fritt for Ruffen synes det var deilig å se vann igjen. Tante Ness sier opp til luften. Er du hjemme? Ja, det kunne skrive opp på at jeg er, men digre hodet stakk opp av vannet. Og du kan tro jeg har ventet på deg. Du skulle jo være her for mange dager siden. Jeg skal fortelle alt sammen siden, sa Ruffen. Du gjør vel ikke noe til å ta med noen venner? Nei, bevare meg vel, sa tante Nessie. Her i Loch Ness er det plass nok til alle. Og så hoppet alle dyrene ut i sjøen. De holdt pusten og svømte under vann i en lang, lang rekke, inn i hul til tante Nessie. Det var siv tapet på veggene, og en styr lysekrone av fiskebein i taket. Tante Nessie serverte dem eggedosis og nybakte taremelskaker. Hun tok på seg den fineste kjolen sin og hengte en livbåt i hvert øre. «Her hos meg kan det være så lenge dere vil. Vi dyr må holde sammen, det skulle bare mangle.» «Jo, du skal jo komme hjem til Afrika», sa elefanten. «Det får vi snakke om i morgen», sa tante Nessie. «I kveld skal vi bare ha det hyggelig.» Og så tok hun frem et merkelig musikkinstrument som hun kalte en sekkepipe. Til å begynne med hørtes det ut som et helt orkester hadde gått seg vill i skogen, og ikke kunne finne veien ut igjen. Men etter hvert som man henvendte seg til det, synes Ruffen det nesten lød pent. Tante Nessie spilte og spilte. Hun blåste gamle skotske melodier fra den gang hun var ung og sterk og hadde 14 friere, og de andre dyrene danset og klappet i takten. Ruffen kjente at han ble søvnig, og hodet dyppet ned i brystet. Til slutt sovnet han. Der han satt, og han hadde en skikkelig merkelig drøm. Han drømte han fikk besøk av Val Henrik, og han sa, «Jeg hører det problemet her, han mennesker er slemme med noen nå igjen!» Og Ruffen drømte at løven, elefanten og giraffen og krokodil, og alle de andre spaserte inn i munnen på Val Henrik, og at han drømte at Val Henrik svømte og går med dem helt til Afrika. Slik drømte Ruffen og satt og smilte i søvnet. For det var en fin drøm, mens tante Nessie fortsatte å spille hele natten, blåste hun sekkepipe. Like til det grydde av dag. Sangen om tante Nessie. Mennesker er merkelige, de kaller alle som er annerledes enn seg selv for monster og uhyre. I aviser vil vi se at tante Nessie regel kalles uhyre i Loch Ness. Og tante Nessie som er så snill. I dyp av Loch Ness i norsk skotske eventyr, det lever et stort, vilt og meget farlig dyr. Jeg kjører ormen og gru, og hvis du møter den må du snu. For ormen sluker først deg selv og så din fru. Men Nessie sier tull og tøys, her bor jeg rolig i min røys. Er hele verden satt på styr av dumme skotske eventyr? Siden når ble jeg et farlig dyr, jeg et monster, jeg, en monster, nei, en fredelig orm. Dens øyne skyter lyn, sier skotske eventyr.
Den er håret er tung og varm som en konfyr, med puste svovel og ild. Og den som ikke rømmer vill, han ender opp som stekemat på monsters utegrill. Ja, alle tror Nessie er farlig, stygg og slem, med dyr som ingen tør invitere med seg hjem. For hun er som hun er, en sjøorm, skjellet og svær. Er alle skremt, og ingen våger å trå henne for nær.